de fleste dørstokkartene, de står og tripper på Norge sin dørstokk, altså Norges grenser på sett og vis da. De på vei inn, men har ikke kommet inn enda. Vi inn i 2023, og det betyr at vi inn i det året der vi skal lansere fremmedartslista. Og det blir jo da fremmedartslista 23, naturlig nok, og da har jeg med meg rådgiver i Artsdatabanken i dag, og kollega Ane. Velkommen. Takk. Ane, vi har snakket tidligere på videoer her og på nettsidene våre som hva fremmedartslista så vi skal ikke ta hele historien, men for dem som aldri har hørt om det før, kan ikke kort fortelle hva egentlig fremmedartslista? Jo, det kan jeg jo prøve å gjøre. Ja, fremmedartslista, det en oversikt over de fremmede artene vi har i Norge, og hvilken risiko de utgjør for norsk natur. Ja. Og da ser vi bare på økologisk risiko, da, så vi bryr oss om påvirkning de har på naturtyper vi har i Norge, og stedegne arter. Så ja, det en sammenfatning av fremmede arter i Norge, og på vei inn til Norge, og deres potensielle risiko her. Så det både faren for at de kommer inn, eller altså faren for at de etablerer seg her, og hvor stor påvirkning de har, faktorer som blir beskrevet her. Ja, vi har det på en måte det var bra du sa det, 2 vurderinger egentlig, for vi vurderer både hvor stort potensial de har til å ta over norsk natur, da, eller til å etablere seg i norsk natur, altså vil den trives i hele landet fra nord til sør, og klarer den seg hele veien? Det noe som importeres ofte, for eksempel? Populært i bruk i Norge? Eller det en art som ikke klarer seg like godt? Den klarer seg der vi tar den med, men så forblir den der. For det jo arter som kommer med mennesker, det her de fremmede artene. Og så det en vurdering av av hvor stor risiko den har på å påvirke arter og naturtyper da. Så det blir på en måte, det 2 vurderinger. Nettopp. Og da som du var inne på nå, kjernen her menneskeinnførte arter, det en fremmedart? Ja, det arter som havner i Norge, eller i Norge, fordi vi menneskene har brakt den med oss hit, men det også arter som vandrer hit på egen hånd, så lenge de vandrer hit fra et sted de fremmed. Ja. Så hvis en art fremmed i Sverige, og den trasker over hit, eller flyr over hit, eller på annen vis kommer seg hit på egen hånd, da, så den også fremmed i Norge. Nettopp. Så det litt innfløkt, men det var her vi blant annet hadde en diskusjon rundt når gullsjakalen ble først observert i Norge, altså i Finnmark. Den har mest sannsynlig, dette vet vi ikke sikkert ennå, vandret hit fra sitt opprinnelige habitat, altså og ikke ved hjelp av mennesker på noe vis. Altså det ikke en fremmedart. Men hadde noen flydd gullsjakalen inn til Sverige, og den derfor hadde vandret til Norge, så hadde det vært en fremmedart. Ja. Det riktig. Dette her det mulig å både se mer i video om og lese mer om på våre sider, men vi skal ikke dvele for mye med akkurat hva definisjonen på fremmedarter videre nå, fordi det vi trenger å snakke litt om nå noe som ganske nært forestående, og det det som vi kaller innsynet. Og fremmedartslista skal snart ut på innsyn, om du kan formulere det sånn. Fortell oss, hva poenget med innsyn, og hva innsyn? Ja, vi slipper jo den ferdige reviderte fremmedartslista i august etter planen i år. Men før det så har vi det som vi kaller et innsyn i foreløpige vurderinger, for de endelige kommer jo ikke før i august. Det jo da vi sier at de på en måte ferdig vurdert. Men resultatene som de nå blir snart åpnet for tilbakemelding fra publikum, og det her gjør vi for å øke kunnskapsgrunnlaget på vurderingene. Det jo litt sånn generelt med egentlig veldig mange arter, og spesielt fremmede arter, at kunnskapsgrunnlaget veldig dårlig. Man vet lite om de aller fleste. Man har jo unntak, sånn som for eksempel hagelupin. Der vet man jo ganske mye om den, i hvert fall om hvor den i landet, og den lett å gjenkjenne og alt sånt der. Men i den andre enden av spekteret har man jo parasitter, som for eksempel en rundorm som veldig få ser, og veldig, hvis de ser den, så det vanskelig å gjenkjenne den for folk flest. Og ja, da det klart at vi har ekspertkomiteer som sitter og gjør vurderinger av alle dere artene, fra de lite kjente til de kjente.
som har utrolig god kunnskap. Den beste i Norge, det er jo derfor de er plukket ut. Men likevel så finnes det andre enkeltpersoner som ikke er i de her komiteene, som kanskje sitter på unik kunnskap om noen arter, som vil være viktig å ta hensyn til en risikovurdering av fremmede arter. Så vi ønsker å åpne alt vi har til nå, for innspill fra folket, sånn at vi får inn den type kunnskap som vi ikke har nå. Så vi bretter egentlig ut, vi alle kortene med på hånda, skulle du si, før lansering, og så sier vi, hei alle sammen, det her er det vi er ganske sikre på at vi vet, men hvis du vet noe annet, så for Guds skyld si fra til oss. Ja. Ja, det kan jo hende at på grunn av at det er så mange arter, kan det hende at noen sitter og vet om allerede publiserte data. Det kan jo hende at det er en publisert artikkel et sted som noen sitter og vet om, som ikke ekspertene har fått med seg, for eksempel. Da er det veldig fint å få, som er relevant da, for eksempel spredningspotensialet til arten, eller de økologiske effektene den har på en annen art, eller noe sånt. Eller det kan hende at noen har funnet en art, ikke rapportert det enda, sånn til upubliserte data, men de vet om funn av en eller annen fremmed art, som kan være viktig å ta hensyn til. Det er en form for høring nesten da. Legg noe ut på høring. Altså, ja. Stemmer her, egentlig det spørsmålet vi stiller, eller vet du noe annet? Ja. Akkurat og da er det åpent for absolutt hvem som helst å komme med tilbakemeldinger på det man da kan lese. Ja. Alle som har relevant og ny kunnskap, eller som ikke ligger der, kan gi innspill på vurderingene. Da vil det framgå da det her blir jo en nettside med lister og innsyn og masse fin funksjonalitet, og da vil det ligge informasjon der om hvordan man melder inn eventuelt nye funn. Ja. Det vil stå ganske klart og tydelig, og det vil være ganske ukomplisert å komme med innspill på enkeltvurderingene, og også mulighet for å laste opp vedlegg og sånn hvis man har ønsket å legge ved en rapport for eksempel, eller noe den slags. Og så når da disse tilbakemeldingene har kommet inn, så setter ekspertkomiteene seg ned på nytt igjen og ser på hva de har fått inn, og eventuelt revidere da sine konklusjoner hvis det er grunnlag for det, så vidt jeg forstår. Og så er det lansering, og den kommer i august. Og det blir, jeg vet ikke om jeg skal kalle det mer brask og bram, men kanskje en ny setting enn tidligere. Kan du fortelle litt om lanseringen nå i 2023? Ja, det blir spennende. Da prøver vi en litt ny vri, så vi drar med oss hele fremmedartslista og lanserer den på Arendalsuka. Ja, nettopp. Og da kommer det definitivt mer informasjon om det etter hvert også. Jeg skal ikke love bort for mye, men vi har jo selvfølgelig tenkt å fortelle i øst og vest, og fancy videoer, store overskrifter, masse spennende funksjonalitet. Og når da fremmedartslista er lansert da, i august nå i år, så da er på en måte de funnene endelig. Ikke sant? Da er ikke noe mer høring på det inntil videre. Nei, innspillene folk har, de må komme under innsynet. Men det er jo klart at det kan skje ting underveis. Verden er jo ikke statisk, sånn at en dørstokkart spesielt kan jo plutselig bli oppdaget i Norge. Og da kan det hende at man må inn og se nærmere på den vurderingen. Ja, og da er vi inne på det med dørstokkarter, kort Ane. Jeg vet nå hva en fremmedart er, men hva er en dørstokkart? Ja, det kan jeg fortelle deg. En dørstokkart er også en fremmedart, da. Ja. Men det er en fremmedart som enda ikke har evnet det å reprodusere utendørs i Norge. Sånn at de fleste er jo ikke i Norge enda, og det er kanskje der man har navnet dørstokkart fra, for at man får en følelse av at det er en art som står og tripper på dørstokken. Og det gjelder jo de fleste dørstokkartene, de står og tripper på Norge sin dørstokk, altså Norges grenser på sett og vis da. De er på vei inn, men har ikke kommet inn enda. Men en god del er også i Norge, og en god del av dem er også utendørs i Norge. Men de klarer ikke enda, eller har i hvert fall ikke enda blitt dokumentert, å reprodusere uten hjelp av mennesker. Da. Men da ligger det her at det er en frykt for, hvis jeg kan kalle det en frykt, eller det er en mistanke om at de kan etter hvert reprodusere seg i
utendørs i Norge. Ja, Ja. det er gjerne, vi har egentlig vi har nødt til å ha et lite sånn fremtidsperspektiv på det her, for vi menneskene vi har jo litt begrenset evne til å tenke langt fremover, og 50 år frem, det er ganske langt frem, men fortsatt overskuelig i økologiske sammenhenger. Så hvis den skal være en dørstokkart, da, så må det være sannsynlig at den klarer det her trikset å reprodusere uten hjelp av mennesker da, innen 50 år. Har du et eksempel på en dørstokkart? Ja, det burde jeg klare å komme på mange, men i hvert fall apeskrekk Ja. er en dørstokkart. Morsomt navn. Det er et artig navn. Det er et stort tre som man finner i forskjellige botaniske hager rundt omkring i Norge, men har per nå i hvert fall ikke mulighet til å reprodusere i dagens klima i Nei. Norge. Men man mistenker at det kan komme til å skje. Det kan nok skje i Sør-Norge spesielt, da, tror jeg, fremover i tida. Ja, Spennende. Og da kommer også mer informasjon om Fremmedartslista, og ikke minst da innsynet ut på våre nettsider relativt snart. Takk.